Jeg kan komme. Jeg fikk nok sånn fare en gang han kom at. Og den var jeg fryktelig redd for. Ja, så jeg klatret og fikk av øverst på skøptaket for brønn mine. Ja. Men så var det en dag jeg kom at da. Da hadde de forskjellige meg. De lurte på hva det var for noe inni dokka. Ja. Så den hadde de ødelagt. Fått av huet. Det var mest om å gjøre hva det var inni huet. Ja. Og da jeg gråt. Så langt du ser mot åser og mot lier, kvitt i nord og kvitt i sør og kvitt på begge sider. Skogen min står snøtung nå i vinter. Fra dag til dag kjem mjuke snøvannfjoner tett i tett at lag på lag mot visne sammarsboner ferske spor i silkesnø på frø. Veslesøsteren min fikk vi Bolton en gang. Ja. Og da krydde det med gutter ut på gardsplassen. Ja. Og den også hadde jeg lagt opp på øverste på kjøkkenet. Illa. Da hadde de sparket sunt igjen. Ja, da hadde de brukt den som fotball. Ja. Så sånn var det, ja. Skål da. Skål da, ja.
Mm.